Det en annen ting som litt sånn ekstra positivt når man vet at man kanskje kommer til å ligge litt i energioverskudd. Man pleier kanskje å gå litt opp i vekt i den perioden her. Så trening, du får enda mer utbytte av styrketrening i den fasen, fordi da ligger kroppen allerede i energioverskudd. Det betyr at kroppen på en måte i en anabol fase, en byggefase. Så hvis du da gir signaler om mye bruk av musklene, så vil kroppen liksom tolke det som at vi trenger mer muskler, og så vil den legge inn støtet der, i stedet for å legge på seg bare, eller stor andel fettvev, da, så blir det større andel muskelmasse.